Jegerpodden, en podcast av og for jegere. Ja, Jon Inge, da det klart for en ny episode av Jegerpodden, som igjen skal deles eksklusivt med Patreon-jaktlaget. Og denne gangen så det jo faktisk et ganske nytt opptak som vi gjorde når vi var på en liten svinge bort til Sverige, og treffet Emilia Nilsson, som en veldig ivrig jeger, men hun også en særdeles dyktig kokk. Så her det muligheter for inspirasjon på kjøkkenet, det ikke noe tvil om, og det når du hører episoden der, så det overhengende fare for å kjenne på at den blir soping, rett og slett. Det stemmer. Så vi håper at du har lyst til å sjekke ut den. Du jo medlem i Patreon-laget, så finner du den jo i appen, eller i Spotify, eller Apple Podcast, eller hva det skal være, hvis du har koblet opp det. Ellers, hvis du ikke med, så du jo hjertelig velkommen til å bli det. Da kan du plutselig bli med i trekning av fine premier, du kan få litt ekstra gode priser av appedykken vår, du kan få se jegertoner i alle tre sesonger, du kan få se de nye avsnittene som kommer fra Martin Brenne og hans serie Jegerliv, og du får så sagt hørt den episoden her, og over 40 ekstra episoder av Jegerpodden, så det koster en fra 49 kroner i måneden, så jeg vil jo se at det er helt på grensa mot en god deal. Ja, jeg helt enig. Ja, det bra. Så, men skulle jo ikke jeg passe over tilbake med en ordinær episode av Jegerpodden igjen neste vekka, så da høres vi i hvert fall da. Så vi ses som bruker din gang til neste gang. Vi høres. Tusen hjertelig takk for at du valgte å bruke litt av tiden din på Jegerpodden. Sjekk ut jegerpodden.no eller din favoritt podcastspiller for enda mer innhold og flere episoder. Følg også Jegerpodden på Facebook og Instagram, og ikke minst, husk å fortelle alle gode venner, familie og tilfeldige forbipasserende om Jegerpodden, slik at vi får spredt glade budskap videre. Vi høres!